Ærede president, foranledningen til denne saken skjedde 9. februar 1945, da U-864 ble senket med 67 tonn kvikksølv, antagelig på en operasjon som skulle ende i Japan. Og ettertiden har spekulert mye i ærene til ubåten, og bare det kan jo være også grunn god nok til å få den opp. For snart 7 år siden fant Tyr-ubåten, og det ble satt i gang utredninger og prosesser med sikte på å avdekke både risiko og med tanke og hensikt å få båten opp. Det er brukt titalls milliarder på dette arbeidet, og det er åpenbart, president, hva som er viktig. Det er selvsagt frykten for konsekvensene for nærmiljøet, for folk som bor og lever på kysten. Det er frykten for de store fiskeristammene og ressursen som fiskeriet representerer. Og det er selvsagt frykten for hva dette kan bety for vårt omdømme som fiskerinasjon på lang sikt. For 3 år siden la regjeringen fram et forslag om tildekking. Dette møtte stor motstand, og Stortinget gjennomførte 2 høringer som nærmest tvang regjeringen til å trekke det forslaget og komme med et alternativt utfall, nemlig å utrede et hevingsalternativ. Høyre har vært klar på dette spørsmålet lenge. Vraket, selve forurensningskilden, må fjernes. Og det er en stor kostnad knyttet til dette, president. Men kostnadene kan bli mange ganger større hvis vi ikke rydder opp skikkelig. Og det er jo, som jeg nevnte, også spekulasjoner knyttet til om ubåten også har ytterligere farlig last. Så det er altså forholdet til lokalbefolkningen, den tryggheten de må få kjenne, som også Helga Pedersen begrunnet sitt vedtak med den gangen hun snudde saken. Og det er vårt omdømme, og det er ikke minst evnen til å rydde opp selv i våre forurensningskilder, som kan bety mye også for våre naboland. Vi er jo ellers ganske flinke til å påpeke nabolands forurensningskilder. Jeg nevner i denne sammenheng for eksempel Sellafield og ikke minst atomforurensning fra Kola. Når vi etter hvert fikk en sak fra regjeringen, så hadde man dessverre snudd igjen. Det ble begrunnet med en rapport som er lagt fram fra konsulentselskapet Dovre og TØI. En rapport som for øvrig også vi i Høyre reagerte på, president. Men ikke som forrige taler gjorde til et stort poeng, nemlig konseptet. For konseptet med heving, ja, det var vurdert tidligere. Det var vurdert av Det Norske Veritas. Jeg la ikke merke til at Arbeiderpartiets representant nevnte dem et eneste ord. I ettertid er det også vurdert av Lloyds, som er et verdenskjent klasseselskap. Men går man inn i Dovre-rapporten og ser hva den omtaler, så omtaler den Kystverkets rolle både som avtalemotpart til Mammoet og også Kystverket som sådan sin mulige rolle i å lede et så stort prosjekt som de altså ikke hadde gjort tidligere. Mange av de punktene som kom fram i denne rapporten, det være seg risikovurderingen mellom partene, det være seg at man påpekte at dette var et selskap med begrenset soliditet. Ja, det stod til og med at det var et selskap med begrenset erfaring. Det er ikke så veldig mange andre som har hevet ubåter tidligere. Og at Kystverket som sådan var underdimensjonert for oppgaven.
Og som det siste punktet, så var det altså kostnadsaspektet, selve kostnaden med dette, som hadde et stort usikkerhetsutfallsrom. Alle disse tingene, har man fått ryddet opp i ettertid. Ikke minst fordi Kystverket selv tok fatt i det. Gikk i nye forhandlinger med Mammoet, og det foreligger jo sågar kontraktsforslag som tar opp i seg disse tingene. Det er gitt en prisgaranti. Statsråden uttalte under høringen at i den grad Kystverket ikke er i stand til å ivareta dette selv, så vil de knytte til seg kompetanse, så dette skal foregå på en trygg og ordentlig måte. Med andre ord, Dovre-rapportens mange kritiske merknader er altså tilbakevist eller reforhandlet. Hva er det så som gjør at regjeringspartiene fortsatt da opprettholder sin holdning til dette? De gjør jo ikke heller det, for i proposisjonen så rykker man i realiteten helt tilbake til start. Der sier man også at tildekkingsalternativet skal utredes fullt ut. Så skjer det som talerne før meg har vært inne på, at både statsminister og statsråd har vært ute og sagt at dette skal heves. Det er jo et skritt i riktig retning igjen, men det er jo også egnet til å på nytt skape forvirring om hva egentlig regjeringen mener. For det som Arbeiderpartiets representant uttalte nettopp fra denne talerstol, og som statsråden uttalte i spørretimen så sent som for en uke siden vel så, det stemmer jo ikke med det som står i deres egen proposisjon. Det er ganske oppsiktsvekkende. Vi tar ikke sjansen. I Høyre har vi bestemt oss. Vi tar ikke sjansen på flere utsettelser, fordi utsettelser kan bli fatale. Og vi beklager sterkt en sak som i realiteten ikke burde være særlig politisk. Forstå meg rett, at regjeringspartiene nå ikke ville være med på heving. Vi var enige om dette, og nå viker man. Det kan ikke være løsningen, Regjeringen reagerte overhodet ikke på løsningen, og Veritas la fram sin konseptvurdering i fjor sommer. Det er en forsvarlig hevingsmetode som er brukt mange ganger tidligere, og man rydder også opp på havbunnen etter seg. I Høyre så spekulerer vi på hva egentlig som ligger bak dette. For vi har jo registrert at også Arbeiderpartiets representanter på sine fylkesårsmøter og i andre fora presser regjeringen på dette spørsmålet for å prøve å endre vedtaket. Kan det være andre årsaker som ligger bak? Det er nemlig ikke rasjonelle argument for vi har fått kontraktsmodifiseringene, risikoen er avdekket, vi har også fått på plass Kystverkets kompetanse, eller tilført kompetanse, vi har fått en garantert pris, og konseptet er altså behørig vurdert. Hva kan det da være som står igjen, Ja, det er fristende å komme med spekulasjon. Jeg bør kanskje unngå det. Men jeg kan knytte spekulasjonen opp til det som statsråden har skrevet i sin proposisjon, hvor hun sier at det skal avdekkes akseptabel risiko og akseptabel økonomi. Begynner vi å nærme oss årsaken her nå, Er det økonomien å forsøke å rette opp i et revidert nasjonalbudsjett 630 millioner kjærkomne kroner som er årsaken? Jeg vet ikke, men jeg konstaterer at regjeringen og dets representanter her i huset nok en gang skaper forvirring om denne saken
Vi vet egentlig ikke hva de står for. Det står to forskjellige ting i deres taler og det de skriver i proposisjonen.